Og helt til topps på pallen, Ole Hågensen fra Groruddalen til Tankløv. En stor applaus til de beste teamene med masse skyttere som stiller til kvalifisering. Så har vi kommet over til øvelsen trippel åpen. Til å dele ut medaljer har vi Freddy Bru, vår egen visepresident i forbundet. Som en evig-treer virker det som foreløpig. Ronny Gudmundsen, Tony Johansen og Trond Rekdal fra Økern til Tankløv. Og som andre bronsevinner, Benny Bellaker, Ole Hågensen og Lars Bru fra Groruddalen til Tankløv. Sølvmedaljen i år går til arrangørklubben Follotte Tankløv, Lars Kirlesen, Oddvar Karlsen og Espen Hallén. Og gull i år går til Holmestrand på Tankløv ved Jonny Sjørberg, Kjell Rune Karlsen og Bjørn Arne Nordhagen. Bra!
visepresident i forbundet, får lov til å dele ut dette her. Det er faktisk morsomt. Jeg har lyst til å si. Jeg har lyst til å si et par ord før jeg deler ut. Jeg skal ikke bruke lang tid. Men først og fremst, mens vi alle er her, så synes jeg vi skal takke arrangørklubben Follo for en fantastisk gjennomføring. Godt opplegg, damer, og de har klart å holde en fin scenerekord til finalespill. Så alle sammen, jeg tror at samtidig, vi alle er samlet for sekretær, som gjør en glimrende jobb, og koser oss gjennom hektiske dager. Så en stor applaus for Signe og Eli og de andre som har sittet i sekretariatet. Dette var vanskelig. Og så en liten oppmerksomhet til en person som er her tidlig, går sent, og etter det så jommen meg publiserer hun på pestang.no og så videre, skriver og ordner, eller? Kjære alle sammen. Sånn, ja. Kjære alle sammen. Nå skal vi dele ut kongepokal. Vårt petank-NM har blitt en fest. Som fotballklubben er for fotballen, så er vårt Norgesmesterskap en fest. Det håper jeg det kan fortsette å være. Vi har kjempestor oppslutning, stor deltakelse, og det skal vi dyrke videre, håper jeg virkelig. Så til vinnerne. De 2 siste årene vi har delt ut kongepokal har det vært imponerende og godt, men jeg må si, gårsdagens prestasjon er helt unik, og ingen tvil om at det er fullt fortjent. Fantastisk spill, og vi kan vel si en overbevisende seier i finalen, gutter. Så
ble litt bryt og beklem av meg.